Tidlig mandag morgen var det fryktelig travelt hjemme i huset hos lillebror. Mor skulle lage 3 matpakker i stedet for 1. For i dag skulle jo mor begynne som butikkdame. Lillebror skulle være med, og storebror Philip skulle på skolen, så han måtte ha matpakke som han pleide. Far var reist så tidlig at lillebror ikke var våken engang da han dro. Men mor fortalte at han hadde smurt med seg masse mat han også. Lillebror hadde akkurat så mye tid til overs at han kunne ta seg en tur opp til Knerten og si adjø. Men Knerten var så søvnig at han nesten ikke var til å snakke til. «Ja, nå må jeg gå, for bussen kommer snart», sa lillebror. «Ha det godt da, Knerten!» Så gikk han ned til veien sammen med mor og storebror Philip og sto og ventet på den store røde bussen. Og der kom den. Det var synd at Knerten ikke var våken, så han kunne ha vinket til lillebror. Ellers var det jo lillebror som pleide å stå og vinke når bussen dro om morgenen, men i dag var han selv med. Han kikket bort på storebror Philip. Han så liksom så rolig ut der han satt med skolevesken på fanget. Og der fikk han visst øye på en annen gutt som også skulle på skolen. Storebror Philip bare knipset litt med fingrene og løftet pekefingeren opp til pannen og hilste på den måten. Lillebror skulle ønske at han også fikk se noen han kjente. Så skulle han hilse sånn han også. Men han kjente jo ingen her, så det nyttet ikke. Ikke i dag i alle fall. Bussturen gikk til butikken. Bussturen til butikken gikk altfor fort, syntes lillebror. Den var slutt før han hadde fått kjent sånn ordentlig etter hvordan det var å kjøre. Slik var det ikke når de skulle gå dit. Like før bussen stoppet, reiste mor seg og nikket farvel til Philip. Det gjorde lillebror også. Men så kom han på hva han skulle gjøre. Han knipset litt med fingrene og tok pekefingeren opp til pannen og sa «Hei, Philip!» «Ha det, lillebror», sa Philip. Så kjørte bussen med Philip videre, og mor og lillebror sto igjen utenfor butikken. «Ja, nå er vi så langt da», sa mor. Det var ikke fritt for at hun gruet seg for den første dagen. «Nå får du være flink gutt da», sa hun, «og huske på at du ikke må komme inn og mase på meg, for det vil nok ikke den butikkmannen like.» «Nei da», sa lillebror. «Jeg skal bare stå her ute og titte på deg i vinduet. Det kan jeg vel få lov til.» «Jeg tok med den lille lastebilen din», sa mor. «Så kan du leke med den. Og så møtes vi til formiddagsmaten da, vet du. Da skal vi ta med oss maten vår og finne et koselig sted hvor vi kan sitte og prate sammen.» «Og så spise», sa lillebror. «Ja», sa mor. Så forsvant hun inn, og der sto han. Kanskje han kunne gå og se butikkvinduet først. Det var ganske moro. Det var masse rart her. Nå når de skulle tjene så mye penger, så kunne de nok kjøpe litt av hvert, da. Han selv kunne nok trenge en sånn svær knipetang som hang der. Og den brandbilen selvfølgelig. Og så masse skruer og spiker. Og så en voksen trillebår. Lillebror ble liksom helt sprengt av alt det han så. Han måtte bytte ben og se på det alt sammen en gang til. Skulle lure på hvor mye mor hadde greid å tjene nå. Det var vel ikke så mye, for det var bare gått inn en eneste dame i butikken mens han hadde stått her. Lillebror forsøkte å få øye på mor der inne. Der var hun, i lyseblått forkle og lyseblått pannebånd. Hun var fryktelig fin. Men lillebror kjente henne liksom ikke helt igjen. Der fikk hun penger av damen. Lillebror smilte for seg selv. Det var de første, tenkte han. Var det snart formiddagsmat, tro? Det var akkurat som det var veldig lenge siden frokost. Nå hadde jo mor fått penger i dag, så behøvde hun vel ikke være der lenger. Det var mye koseligere rundt huset hjemme.
Der kunne han sitte og snakke med knerten der. Og så kunne han gå inn til mor så ofte han ville. Kanskje mor hadde glemt at det var formiddagsmat nå? Kanskje han skulle gå inn og viske til henne om den? Men nei, det var visst det som het å mase. Plutselig smilte lillebror over hele fjeset. Ah, han hadde noe i skogen. Nei, ikke i skogen, da sa jeg skogen. Han hadde noe i skoen. Helt sikkert. Og da kunne han gå inn. For det gjorde han hjemme også. Der kom flere mennesker som skulle inn i butikken, og lillebror passet på å gå like etter en stor, tykk dame. Så det var ingen som la merke til at han kom inn. Nå hørte han morens stemme. Vær så god, sa hun. Lillebror holdt på å si takk, men så skjønte han nok at det ikke var til ham mor hadde snakket, men til den tykke damen. Ja, så, det en ny dame her i butikken i dag, sa den tykke damen. Ja, det da det, sa mor. Jeg mente på det at de hadde en liten gutt, jeg, sa den tykke. Men jeg har kanskje sett feil. Å, nei da, holdt lillebror på å si. Men han sa ikke noe, for han husket hva mor hadde sagt. Det stemmer nok det, sa mor. Jeg har en stor gutt som går på realskolen, og så har jeg en liten tass som snart 4 år. Å ja, mannen kanskje hjemme og passer ham da, sa damen. Hun spurte visst om allting, hun. Nei, han med meg, han, sa mor. Ja, han leker ute da, mens jeg her. Å ja, på den måten, sa den tykke. Ja, han så snill, så det jo ingen snakk. Hun hørtes ikke ut som om hun trodde noe videre på at lillebror kunne være snill. I hvert fall ikke så snill. Nå ville det nok ikke være så lurt om hun fikk øye på ham. Butikkmannen var borte i den andre enden av butikken, så hvis bare lillebror kunne lure seg bak disken til mor, var han reddet. Midt på disken var det en liten dør med krok på. Han dro seg bort dit så stille han kunne, tok kroken av og gled liksom innenfor. Så rart det var her på baksiden av disken. Det var små skuffer overalt. Han kunne få lov til å, tenk om han kunne få lov til å kikke i alle de små skuffene. Da ville han hatt nok å gjøre i hele dag da. Men det var ikke verdt. Han krøp stille bortover dit hvor mor sto. Har du noe god kaffe her nå da, sa den tykke da, utenfor disken. Å ja, jeg tror det er det, sa mor. Hvorfor skrek du, sa den tykke damen. Det var noe som kilte meg på bena, sa mor. Kanskje det var den svære katta som pleier å fly her da, sa damen. Ja. Nå var vi ikke mer. Her penger. Det skulle være akkurat. Farvel. Farvel, sa mor. Så bøyde hun seg fort ned til lillebror. Hva det, lillebror? Stein i skoen, sa lillebror. Eller et rusk. Og da tenkte jeg at jeg hadde lov til å komme hit. Nå må du være stor gutt og prøve om du kan greie sånn selv, sa mor. Det var ikke store rusker dette, lillebror. Jeg tror ikke du kjente det veldig godt. Skal vi snart spise, hvisket lillebror. Nei, det sikkert 2 timer til ennå, sa mor. Nå må du løpe ut igjen da, og være flink ut. Ja, sa lillebror. Vær så god, sa mor. Nå var hun så fremmed i stemmen igjen. Hun var så fremmed i det hele tatt, at lillebror nesten ikke kjente henne igjen. Da han kom ut av butikken, fikk han øye på de 2 pikene som han hadde, tatt fram knerten den gangen. De så ham også, for de stakk hodene sammen og tisket og visket og kikket bort på ham. Kanskje de skulle hevne seg nå, fordi han hadde tatt igjen knerten? Lillebror stakk rundt huset han, for han hadde ikke lyst til å snakke med de 2 pikene. Her var de små uthusene han hadde sett sist, og der
det store lagerhuset hvor butikkmannen hadde varene sine. Lillebror kikket inn der. Der var det sekker og kasser og flotte pappesker. Tenk om han kunne få en sånn svær, tom eske en gang. Da skulle han ta den med seg hjem, og så kunne han og Knerten sitte oppe i den og late som om det var en båt eller en bil, kanskje. De kunne leke allting med en sånn en. Åh, så dumt at Knerten ikke var her i dag. Da kunne de sett på alt dette, da. Og så hadde han hatt en å snakke med. Mor kunne han jo ikke snakke med, for hun var bare butikkdame, hun. Helt til formiddagsmaten. Og det var 2 timer til. Skulle lure på hvordan Knerten hadde det. Ja, han var nok våken nå. Satt helt alene i det vesle huset sitt. Han kunne nok ikke skjønne at lillebror var så lenge borte. Tenk om de 2 pikene kom og fant ham. Tenk om de hadde sett lillebror. Tenk om de hadde sett at lillebror ikke hadde med seg Knerten her i butikken i dag. Og så gikk de hjem og hentet Knerten ut av huset hans. Han måtte nok skynde seg. Det var best å gå en liten bue utenom butikken. For selv om mor var butikkdame, ville hun kanskje ikke like at han gikk sin vei heller. Det gjorde han jo heller ikke. Han skulle bare hente Knerten og så komme tilbake igjen. Det var 2 timer til formiddagsmaten, hadde hun sagt. Og det var fryktelig lenge det. Han kunne fint rekke hjem, og så skulle han passe seg for biler. Det var nok ikke godt for Knerten å skjønne at han ble så lenge borte. Knerten skjønte jo ikke at lillebror måtte ut og tjene penger for at far skulle greie å betale det nye huset. Knerten visste jo ikke engang hva penger var for noen. Det var nok mye han måtte lære Knerten. Lillebror trakk pusten dypt da han tenkte på det. Veien var skrekkelig lang. Det var bare når han kjørte buss at den var så kort. Det var en ordentlig tullevei, det var det. Men det var kanskje ikke verdt at han sa det høyt, for så kunne veien bli sint på ham. Du er ikke noen tullevei, sa lillebror høyt. Men du er så lite kort. Han begynte å småspringe bortover. Det var langt igjen ennå. Endelig så han stabbesteinene i den siste svingen før han kom hjem. Og enda han var så trett i beina sine, satte han seg ikke ned på noen av dem, bare travet videre. Der lå huset deres. Det lå der og så litt fremmed ut. Og det var nok bare fordi det ikke var noen hjemme hos det. Lillebror bare pilte rett bort til det vesle spisse huset til Knerten og banket på. Hikst, sa det inne hos Knerten. Det var det jeg tenkte, sa lillebror. Du satt og gråt, og jeg skal aldri gå fra deg mer. Nå skal du og jeg gå til butikken, vi, og spise formiddagsmat. Kan vi ikke heller være hjemme da, sa Knerten. Jeg er så redd for de 2 pikene. Jeg skal passe på deg, sa lillebror. Han følte seg veldig sterk da han sa det. Nå må vi gå med en gang. Han leide Knerten og bar ham litt og leide ham igjen. Jeg er så trett, sa Knerten. Ja, nå skal vi sitte på de stabbesteinene og hvile, sa lillebror. Det var svært godt for ham selv også det. Vi skal hvile hver gang du er trett, Knerten, sa han. Det er ingen sak da, sa Knerten. De gikk videre. Hører du at det kommer en bil, Knerten? Hva gjør vi da? Vi setter oss oppi og styrer, sa Knerten. Brum, brum, brum. Nei da, sa lillebror. Da ga vi enda mer ut til siden da, og står helt stille til den er kjørt forbi. Hvis det ikke er en traktor, sa Knerten. Han var så fryktelig stolt for at han husket det fine ordet. Jo da, sa lillebror. Da også. Han måtte nesten le, for Knerten var så rar. Hva ville du gjøre hvis du hadde vondt i skoene dine, Knerten? Ta dem av meg vel, sa Knerten. Kan du skjønne at jeg ikke fant på det av meg selv, sa lillebror.
Han tok av seg både skoene og strømpene og tørstet barbeint av gårde. Det var litt kaldt til å begynne med, men alle de 10 tærne hans frydet seg, for de hadde hatt det så vondt og trangt inne i skoene. «Nå får jeg mye å bære på», sa lillebror. «Både skoene og strømpene, og deg.» «Jeg kan sitte innenfor genseren din, ja», sa Knerten. «Så slipper du å bære meg.» Det gikk ikke fort med lillebror nå, men han kom da til butikken til slutt. Og da var han så sliten at han satt seg ned, rett ned på en benk og sovnet. Litt senere kom mor ut med matpakker og 2 termosflasker. «Neimen, sitter du her og sover da?» sa hun. «Ja, vi vil til formiddag», sa lillebror. «Vi?» sa mor. «Neimen, har du tatt deg på beina, lillebror?» «Ja, skoene mine orket ikke å gå så langt», sa lillebror. Mor tok føttene hans og varmet i hendene sine, og fikk på ham både strømper og sko igjen. «Hvor har du vært den?» sa hun. «Jeg har vært hjemme», sa lillebror. «Det går ikke an å gå fra en sånn liten knert, skjønner du. Han hadde ingen å snakke med, han, stakkar.» «Å», sa mor. Det så ut som hun skulle til å si en hel del, men hun sa bare: «Nå skal vi 3 kose oss ordentlig en hel halvtime og bare spise og hvile oss.» «Den moren din er real, altså», sa Knerten nede i genseren.